Ja, deilig. Første borteseier. Helt strålende. Ja. Spiller på litt vanskelig underlag, gressmatte. Litt sånn som, det jo sånne baner vi spilte på før i tida. Ja. Og vi møter et lag som bare spiller langt. Altså bare. Så det krig hele tida, og vi står så veldig bra opp. Vinner masse dueller, og så vi kreative, og vi, ja, det imponert. Veldig bra. Ja, gjør det. Altså, samtidig så vi litt smart og litt tålmodig og tør å holde litt på kula i enkeltsituasjoner. Men det klart, gutta får beskjed rundt 16-20. Den skal langt. Vi skal ikke ha noe tullball der, så det blir en litt sånn type match. Deilig å se at laget nå holder seg på teppet. Ja, helt klart. Bare mister og lar dette gå utover dommer og frustrasjonen og alt dette tullet der. Vi snakket litt ekstra om det i pausa, at fokuset vårt det vi skal prestere nå. Og det bra. De gjør det strålende. De som kommer inn og står opp og løper, så orker mye. Deilig. Det var nemlig det vi tappte på sist vi spilte med i fjor, så ja. Da ble det frustrasjon også. Tre poeng alltid godt. Absolutt. Gratulerer. Takk. Lige måte.
På gutter! Ja, det greit!
treeren igjen. Kom igjen! Det er bra, gutter! Bra, Erik!